I dag har jeg tatt turen til Sandefjord og på Åsnes. Her er det en dyk med mudder sandgrunn innover der sånn. Og når sola står og varmer der, da er det muligheten at jeg vender at sjøresten er på vei inn for å beite. Litt lenger ut på Åsnes, så er det jo den veien, så er det åpent hav. Og i dag så har vi jo fralandsvind. Og når det er fralandsvind, så blir den kalde vannet presset utover, og så kommer det varme vannet innover. Og da følger sjøretten etter, og da er det muligheten til at den går inn og så beiter. Litt lenger ute på Åsnes så er det jo masse svarberg og bittesmå sånne viker hele veien her så. Fiske over vikene på vei inn. Og nå er jo klokka 16:30. Der er jeg helt alene her ute nå. Jeg sitter med en sånn... Jeg har så trua at det gjør nesten vondt å sitte her. Denne vinteren har jeg bunnet opp utrolig mye fluer. Mye av grunnen er jo at det har blitt veldig hyggelig å sitte nede på gutterommet. Jeg har oppgradert med litt nye kontormøbler og god stol. Jeg har satt meg en ny bindestikke, fått lagt litt organisert på veggen. Det er lett å finne utstyr som jeg har lyst til å bruke der og da. Fått det mye mer oversiktlig. Så kvalitetstiden med fluebinding har blitt veldig mye større. Og da har det vært gøy å binde flue. Og da har jeg med meg noen fluer som jeg aldri har prøvd før. Og den skal få tøfte seg da. Inspirasjon, det har jeg jo fått av Eivind Berulfsen, som har postet mange flotte videoer i vinter. Og da har jeg valgt meg ut en som heter Arve Juritsen. Det blir jo min versjon da. Og denne her, den skal jeg ta og begynne med da. Masse uvær og flu over denne her, den bare blinker i vannet. Og jeg har absolutt trua på denne her. Øynene har jeg bindet litt sånn, litt i gang i skjev, sånn at du får en litt sånn hakket i gang i vannet. Og når det er hakket i gang, så kan det bli tatt for en skadet fisk eller et skadet byttedyr. Og så er det også det med at denne bevegelse trigger. Så i dag er det denne her som skal prøves. Jeg har flottet meg til Helgerå i dag. Her om dagen så var jeg i Åsnes og koset meg. Hadde et par småfisk helt på slutten av dagen når sola var gått ned. Det var jo godt å få bekreftet det og snakke om at når sola har stått og varmer, så går fisken inn på ettermiddagen. Men i dag er det ny plass. Så nå er jeg i Helgerå. Har en liten lureplass her inne. Og grunnen til at jeg har valgt å reise ut hit i dag, det er at jeg fikk noen bilder av en kompis i går av store, flotte børstemarker. Så i dag så er jeg faktisk på børstemarkjakt. Klarer vi å finne den, så er muligheten på fisken på at den er der. Her så har jeg tatt noen kast. Fisket over området her sånn. Ingenting, det er helt dødt. Litt skuffende. Jeg hadde trua her. Men jeg har et par plasser som jeg har lyst til å ta med dere til nå. Se om det kan være noe fisk der.
Det er jo bare å flytte seg. Sjørøvfiske, det er flytting. Å stå på samme plassen i 7 timer, kan jo hende du får fisk, men muligheten er jo egentlig ganske liten. Er det fisk der, så er det fisk. Er det ikke fisk, så er det ikke fisk. Så nå er jeg klar til å flytte meg. Jeg har nå flattet meg ut til Nevlinghavn, og det er noen strand bak bilen her min nå. Det er masse sånne fantastiske steiner og leopardbunn med tang og tare. Og det er jo der ute jeg har vært bort på mange fine store fisker. Og nå har sola stått oss og varmet her en stund. En svak vind, pralandsvind. Og pralandsvind er jeg veldig glad i, for da kommer jo kalde luft, da, kalde vannet ut, litt varmere vann inn. Så får vi se om det slår en fin der ute nå. Jeg fant fisken, hadde to nå opp. Men det virket som han var en sånn lausefter. Ville ikke ta. Eller den var jo på, men den ville ikke bite. Jeg hadde på... den her flua som han bunnet opp etter... Begynnebeskrivelsen til Eivind Bærumsen, Arve Juretsen. Den går så fint i vannet. Men akkurat nå så tenker jeg at jeg må ha lunsj. Så lar jeg plassen hvile. Sola, den står her. Den fortsetter å varme. Det blåser litt surt nå da. Det har økt litt. Men en god matpause nå, kaffe, sjokolade, slapp av i sola, så tar jeg en ny økt etterpå. Og hvis det ikke er noe mer her etterpå, så flytter jeg meg litt videre innover mot Stavern. Det er et par plasser der også som vi skal innom i dag. Må ha trua. Trua er der. Nå bytte jeg fortom. Oi. Det ble en del knuter på den. Det blåser litt, så alt virvler litt i luften. Så fortommen, den må være knutefri og hel. I tilfelle jeg får min livsfisk. Da er det ekstra skip hvis jeg mister den fisken fordi fortommen ryker. Da tror jeg hadde vært litt oppgitt og lei meg. Da tror jeg hadde reist hjem etterpå. Så fortom, det er viktig å ha i bra stand. Gå over fortommen med jevne mellomrom. Se om den knuter og hakk. Bytt ofte. Fortom er forbruksvare. Thank you.
Jeg har nå vært på en to-dagestur på jakt etter sørret i Vestfold. Vi var for et par dager siden, så var vi først i Sandefjord. Og det var jo et fantastisk vær. Men da fant jeg ikke fisken på tidlig ettermiddag. Men på skumringa, når sola var ned, da begynte jeg også å fiske på bark, og da hadde jeg på to stykker. Men jeg klarte ikke å få den på land. I dag har jeg vært i Helgeroa, Nevenhavn, Stavern, og nå avslutter jeg dagen i Sandefjord. Tangenbukta. Skulle bare innom en sånn liten tur for å se. Og da vi kom, rigget meg opp, så begynte det å vake. Masse vak. Da var det bare å prøve å sette noen kast. Men var ikke i kontakt med dem her. Ute i Stavern var jeg i kontakt med et par fiskere. Men vi fant børstemark. Da ble jeg veldig gira når jeg fant børstemarken og fylte opp i linekurven og sikret på dem. Og da ble jeg veldig i tvil om hva jeg skulle gjøre, om jeg skulle bare bli der resten av dagen og prøve det, men jeg prøvde det til, og så valgte jeg å flytte meg. Jeg sjekket vanntemperaturen, det er 2,8 grader i vannet, fortsatt kaldt, og jeg sender det når jeg bader. Det er ikke idealtemperatur for noen av oss. Så til uka så skal jeg ut igjen. Og da håper jeg på noen 3-4 dager med mer varme, så temperaturen stiger litt. Det er fortsatt tidlig på våren, men det er ikke lenge igjen. Men jeg er kjempefornøyd med dagene. Har fått kaffe, fått mat, koset meg med sjokolade. Og så har jeg jo hatt med meg Robert, og det er lenge siden jeg har fått filmer sammen. Så disse dagene her har vært utrolig hyggelige. Det er utrolig hvor mye skit vi klarer å lire ut av oss når vi er på tur. Skulle jo ikke vært lov. Og nå vaker det bak der borte. Drit i det, nå skal vi hjem. Nei, Robert, vi kan ikke reise hjem helt enda. Det vaker der ute. Nei da, kort oppsummert, to fantastiske dager på jakt etter sørret. Fangst ble det ikke, men hva gjør nå det? Det er jo ikke derfor jeg fisker. Nå er det bare å gjøre seg klar til en ny jobbeperiode. Og når det er fridag, da skal jeg pegle ut. Vi ses!